skjønnhet kommer fra naturen. Ellison Naturkosmetikk, utviklet og fremstillet uten dyreforsøk. Bodystuffen Moore, spesialist på negledesign, Steinkargaten 24. Velkommen til lørdagskveld her på ATV. Først I dag så skal vi ha en reprise på det kulturelle alibi, og det Tananger skolekorps som skal spille for oss. Det skal jo bli spennende å se nå om de fyller programmet. Det blir jo alltid bedre sånn når vi har så store, flotte konserter som vi har nå. At det spennende med programmet. Noe står skrevet I programbladet, og noe tar vi på sterket. Så nå skal det bli spennende å se hva Arne Ellingsen gjør. Dirigenten I Tananger skolekorps. Vær så god.
Thank you.
Det de tre stykkene vi spilte nå, så nå lurte jeg smitten. Det var ikke rekkefølgen. De skal vi ha i kretskonkurransen på lørdag, og jeg går ut fra Tarstad at de skal spille sine etter hverandre, eller noe bortimot det. Men de tre første vi spilte nå, det var en mars etter Rovers Return som står i programmet, og den som spilte vi nå to var på Fors for Bras, men vi har døpt den om til tre Fors for Bras, for vi bare spiller tre av de fire satsene. Og så spilte vi et lite fint arrangement som vel Steven Bull arrangert for Frelsesarmeen, som hette Save You Like a Shepherd. Nå skal vi ta neste nummer. Vær så god. Vær med på den når vi kommer litt ut i, og plystre. Thank you.
Virkelig skjønnhet kommer fra naturen. Ellers en naturkosmetikk, utviklet og fremstillet uten dyreforsøk. Bodystuffen Mår, spesialist på negledesign, Steinkargaten 24. Bruk bilbelte. Jordbærtoget har verdens beste jordbær. Jordbærtoget har åpent fra 10 til 20. Jordbærtoget, prøv oss nå. Sylvester, butikken for kresne og kvalitetsbevisste kvinner og menn. Lekre sommerklær av rene naturstoffer, signert kjente designere. Med andre ord, stil, eleganse og komfort. Asiafood, Pedersgaden 35, mat fra Thailand, Singapore, Hongkong og Vietnam. Nudler, kun kroner 4. 22 kilo thai-ris, nå kun 150. Asiafood, Pedersgaden 35, åpen fra 10 til 18, torsdag til 20, lørdag til 16, Asiafood. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien, nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling, malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Byens rimeligste videoutleie, kun kroner 15 per film, også nyheter. Metro, radio og TV, Verksgade 15, nærmeste nabo til Landsbanken, kun kroner 15 per film. Jordbærtoget har verdens beste jordbær. Jordbærtoget har åpent fra 10 til 20. Jordbærtoget, prøv oss nå. Bruk bilbelte. Sylvester, butikken for kresne og kvalitetsbevisste kvinner og menn. Italiensk, fransk og tysk mote på sitt beste får du hos Sylvester i Østervåg 9. Velkommen til butikken hvor personlig veiledning og topp service er en selvfølge.
Asiafood, Pedersgaden 35, mat fra Thailand, Singapore, Hongkong og Vietnam. Nudler, kun kroner 4. 22 kilo thai-ris, nå kun 150. Asiafood, Pedersgaden 35, åpent fra 10 til 18, torsdag til 20, lørdag til 16, Asiafood. Virkelig skjønnhet kommer fra naturen. Ellison Naturkosmetikk, utviklet og fremstillet uten dyreforsøk. Bodystuffen Mår, spesialist på negledesign, Steinkargaden 24. Og nå skal vi ha en halvannen times konsertopptak med Metal Suckers, og de spiller på byens beste rockescene, nemlig Folken. Så det kan være noe å se frem til. Han ligner ganske godt meg. Og her idrettskarrieren min. Det var før jeg innså rock'n'rollen. Men her, hvem har vi her? Jo, tenk. Det kan jeg lure på. Der har du Knut Harald Storland, det er bror min. Han sitter der og snakker med meg vel. Og der har du Solfrid, det er mor mi. Det var et tilfeldig forbi på seg en ekorn. Så jeg da balanserte på greiene i hagen. Her er det mor mi den, så jeg er ute på skogtur. Og der har du Clara Størland. Det er farmor mi. Og der har du han Ove igjen. Og ja, den leken der husker jeg. Det var så kjekt at vi må holde på med den. Jeg hadde mange leker, jeg hadde bøker med dyr i år. Det var riktig koselig. Og se her, smyk lanser frem mot deg. Tenk å ta på.